Hei igjen. Tidligere så har jeg sagt at vi mennesker er skapt med et hode og med et hjerte for å kunne bli kjent med Gud og elske Gud. Og det mente jeg. Vi tror at vi kan bli kjent med Gud gjennom alt som er i verden. Gud har skapt alt godt og sant og vakkert, og derfor kan alle ting være en vei til Gud. Om det er trærne ute, eller blomstene, om det er hele naturen, universet som sådan, eller om det er mennesket som sitter ved siden av meg, som jeg prater med, som deler livet sitt med meg, og som jeg ser at det er vakkert, som har en vakker sjel. Alle disse måtene kan jeg bli kjent med Gud på. Og der bruker vi nettopp forstanden. Vi bruker tankene våre, følelsene våre, alt det som vi er som mennesker.